Hei alle sammen, hvordan går det med dere? Håper det går bra med dere, det går bra med meg. Og velkommen igjen til min kanal. Det der var hun. Hallo? Det der var hunden min som døs. Jeg så nemlig at Agnes Lovise og Nelly har gjort denne videoen her, og Romy Felicia har også laget denne videoen her for lenge siden. Og det de gjorde var nemlig å sminke seg som da de var 40s. Yes, så jeg tenkte, hallo, jeg må finne bilder fra da jeg var liksom 14-ish. Og så fant jeg disse nydelige bildene her. Nydelig, very nice, very sexy, very pretty. No, nå dytter jeg dem vekk, fordi jeg skal nemlig vise dere hvordan jeg sminket meg da jeg var 40s. I don't have any makeup on, I just have my lenses, så bli med nå. Yes. Ok, jeg var veldig glad i eyeliner i den tiden der. Jeg er fortsatt veldig glad i eyeliner, men det finnes grenser. Men før vi starter med eyelineren, dere, så skal vi starte med huden. Og nå er det ikke helt som jeg gjorde da før, fordi jeg brukte C-serum og sånne ting. Men jeg har hvertfall sånn krem. Jeg bare tar på litt krem. Bare for å fullføre det litt, da. Jeg vet ikke hvorfor jeg er så tørr her, men jeg har vært det i flere måneder nå. Det var mye. Jeg er veldig glad i den kremen her, så det står på skjermen nå, navnet til den kremen her. Hvis dere har oljete hud som meg, og trenger en bra krem, så kjøper dere den her. Det betyr ikke at det funker for alle, men det funket for meg. Nå ble jeg veldig rød. Nydelig, Bea. Så bra du er til å sminke deg. Veldig, veldig flink. Yeah. Nå ble jeg seriøst rød som en tomat. Som dere vet, så er ikke jeg beauty-guru i det hele tatt, så yeah! Ja, dette er sånn type-ish hvordan jeg gjør det, til vanlig. Så... Nå gidder jeg ikke gjøre det så sykt bra da, for jeg husker den tiden der, så brydde jeg ikke meg noe særlig. Ta litt her, ta litt der... Jeg bare tar sånn ish. Ikke så veldig viktig å ha det akkurat. Litt kviser! Alle får jo kviser av dere! Ikke noe shame. Motorsykkel. Nå er det en trikk. Pudder. Good. Nå går vi over til eyeliner. Og jeg var veldig glad i å ha eyeliner oppe, og så oppe inne. Og under, hva kalles det? Det har et navn, men nå vet jeg ikke navnet. Det er sånn waterline eller et eller annet sånt på engelsk. Da bruker jeg for det første vanlig eyeliner, og jeg brukte ikke winged eyeliner i den tiden der. Og så var jeg veldig glad i å ha det tjukt. Så yes, this is gonna be awesome. Ok, klare. Jeg brukte forresten ikke dip liner som jeg bruker nå. Men det var like svart uansett. Å gud av meg. Ja, ok. This is a shit. Forresten er den dipliner her jeg bruker hver dag for de som lurer. Alle spør meg hvilken armen jeg bruker. Jeg bruker dipliner fra H&M. Billig. Og den beste armen ever. Sånn. Ser dere den nå? Nydelig. Og nå er det veldig viktig at jeg ikke bruker dipliner inne i the waterline. Men nå bruker jeg en eyeliner som er sånn en pen. Det var veldig viktig at det var køll, eller hva det heter. Er vi klare? Dette her har jeg ikke gjort på flere år, så this is fun. Ok. Oh my god, jeg kommer til å se sånn punk. Jeg prøver ikke å gråte. Nå gråter jeg. Jeg gråter! Åh, scheisse! Oh my god, jeg får flashback fra da jeg var i den alderen der. Åh, herregud, det er alt for lenge siden jeg har gjort det her. Jeg var så vant til det for at jeg ikke gråt før, liksom. Alalala! Oh my god! Jeg gråter! Æsj, se på det her, da. Niceren, oh my god, så stygg! Æsj! Nå går vi over til mascara. Ja, det var ikke nok med eyeliner, det var mascara i tillegg, ja. De her vil ikke samarbeide med meg i dag, ass. Og som dere så på bildet, hadde jeg nesten ikke noe øynbryn. Jeg nappa fasen meg nesten hele øynbrynet mitt.
Why? Hvorfor gjorde vi det i den alderen der? Men nå skal ikke jeg nappe brynene mine selvfølgelig, fordi det her tok tid å gro, ok? Jeg tenkte å ha på concealer oppå der jeg ikke hadde hår, sånn at det ser som at jeg ikke har bryn nesten. You know the drill, right? Jeg hadde nesten ikke noe bryn. Herregud, det var helt håpløst. Jeg tror det funker ikke, altså. Æsj! Jeg ser ut som det! Jeg ser ut som 14 år gamle meg! Åja, jeg hadde mitt skille. Nei, ikke mitt skille. Jeg hadde sideskille. Oh my god, jeg ser ut som da jeg var 40s, liksom. Det er ikke kødd. Æsj! Jeg trenger bare klærne. La oss ta på klærne, da. Jep! Jeg har på den samme toppen, dere. Yes, jeg ser på det her. Mhm. Jeg har ikke på den svarte cardigan. Nei, det er sidekille. Yes. Jeg håper ikke denne videoen. Hvis du har gjerne gitt thumbs up power. Husk å abonner på min kanal om du ikke har gjort det enda. Husk å trykke på den lille bjellen ved siden av abonner-knappen. For da får du varsel hver gang jeg kommer ut med en ny video. Og da ses vi neste video, dere. Ha det bra!